Lasse. Han sover som en stein. Jeg kokte meg litt kaffe, så jeg sover altså så godt i dette nye teltet. Det var mye bedre plass inni der enn jeg trodde. Ser hvem som våkna? God morgen. God morgen. Det kaffe på kanna når du kommer så langt. Jeg var så selskapssyk, vet du, så hadde det ikke vært nok. Et par hundre meter bæring i bushen. Det blir gøy. Det gleder vi oss til. Det er gøy å bære, Lasse. Det er en fin start på morgenen. Ja, det er ikke noe som er bedre enn det. Vi har et problem med sittestilling i kano, så vi prøver å tilrettelegge for gamle folk. Jeg synes ikke fiske i bånd av fossen der var noe sånn helt eksepsjonelt. For det var jo ikke noe... Det var ikke noe særlig kulper. De eneste kulpene, de er jo helt inntil der vi har telta. Det var ikke noe annet sted å bo. For en som ikke gidder å bære så langt. Men vi skal ikke klage. Vi fikk 3 pene ørreter i går som vi har fortært. Sier man det? Fortært? En ålreit ørret på kroken. Yes. Har du noe uti nå? Nei. Oi. Holy smoke. Kanskje han så større ut enn han er. Han er mye større enn jeg fikk i stad. Han stakk. Det er kanskje like greit, for vi kommer til å fiske hele dag, og vi har så mye fisk her, så vi kan ikke spise opp alt heller. Det ser ganske grunt ut 100 meter til. Da var vi i kanjonen igjen da. Endelig. Det blir spennende å se hvor langt vi kommer. For en måte å komme til et vann på. Ja. Fantastisk. Nå skal vi prøve noen greier. Der var den. En stekkefisk på møresild, gull og rød. Vi er på jakt etter en campingplass, holdt jeg på å si. Teltplass her langs elva, men det er nesten umulig å komme ut og inn, vet du. Så det vi ser etter er en liten sandstrand med kanskje en liten bar og litt servering av enkel mat som pølser og pommes frites kanskje. Ja, nå må vi ha noe mat. Og her er det jo lyng, blåbær og Finnmark altså. Det er helt fantastisk.
var deilig med real turmat. Det er ganske godt det, Lasse. Dette funker fjell. Ja, det er godt med litt mat, altså. Vi paller jo tross alt motstrøms. Vi gjør det. Pen sekkefisk. Den hadde slukt, og jeg kunne dessverre ikke få ut kroken uten å ødelegge for mye, så da blir det mat i kveld. Her er det altså åpen hytte. Kokeplater og... Da skjønner du at du er inne på vidda når det dukker opp sånne tilbud. Ta så sløye disse her, og så får vi oss noe mat. Han er så effektiv, han der, så jeg blir helt satt ut, altså. Nå har han satt opp teltet sitt nå. Alt jeg rakk var å ta resten ut av båten. Så jeg henger alltid etter som et slips. Han er helt rå, han der, altså. Nå har vi kommet i gang med å lage litt mat. Vi har jo padlet 7 timer. Her har Lasse fått litt kos i gang, satt på kosen. Vi er vel klare for litt å spise nå, tjommi. Det hadde vært godt. Det hadde vært jævlig flaut å komme hjem slank. Det er sant. Ja. Den ene er veldig rød og fin i kjøttet, altså. Vi koser oss så fælt på tur at vi bare gønner på innover i heimen. Vi kommer ikke til å stoppe i noe fiskevann på vei innover. Og fisken biter i dag, eller? Det har vært et veldig bra bitt i dag, egentlig. Vi fant et par fine svinger, rett og slett. Ja, det er i svinga. Det er i svinga det skjer. Det er i svinga det svinger. Anbefaler ingen å dra til Vieksa, sånn at det er folketomt når jeg kommer hit. Det er kanskje det ikke det riktig å si, det. Jeg synes det var en fin oppfordring. Ja. Reis til Karajokka. Der er det fint. Der er det veldig fint. Der er fisken stor. Der er fisken større enn her. Det er egentlig ganske kjedelig her, for at du får sjelden ørret over kiloen. For kveld og skulle begynne å lage potetmos, så da leste vi litt nøyere, og da stod det 12 porsjoner. Og i utgangspunktet er mer enn... Altså, det holder jo det, i hvert fall i 6 dager. Men det viste seg at det var bare 3 poser i den pakka med 12 porsjoner. Og vi er litt dårlige på å dele den, så jeg tror ikke vi får like mye potetmos i dag som i går. Sånn, nå har vi tatt på litt salt og pepper, og så skal vi ta oss og dynke det i smør. Masse deilig smør. Det er veldig godt å ha litt blåbær når du steiker ørret. Det setter en sånn frisk smak. Det blir som et krydder på en måte. Da sier de at det er så mye som 800 helsearbeidere som er blitt drept. Har du kontroll på bålet? Ja, det ligger litt nå, men jeg tror det går bra. Ja, mer røyk jo bedre. Det er sant det. Da går det veldig bra. Ja, fint. Nå er vi så mette at vi orker rett og slett ikke mer, så nå skal vi la det bålet brenne ut. Og så tar vi kvelden, sånn at vi kan komme oss videre ganske tidlig i morgen. Begge to døgna jo i bilen på vei opp til Finnmark, så vi har litt etterslep på søvn. Men etter en god natts søvn nå, så tenker jeg at ting begynner å stabilisere seg. Altså. Vi ses i neste episode.